jeg synes treningsuden gikk greit nok. Morten mente at jeg kjørte som en kjerring. Jeg trodde jeg sprengte. Jeg tenkte at jeg sprengte alle banerekorder. Det er viktig, det er litt viktig å lære seg banen først da, sånn at du på en måte skjønner litt... Bruker de julselys der. Stille. Ja, da bare en liten radio-tanke som har dratt hvert da. Om det koster en motor, det ikke viktig når du ser bilker og sånn. Nei, jeg ser det. Du kjører til du kommer til mål, hvertfall hvis det er først. Jeg var først. Og enda så stopper du. For at du fikk litt vann på ruta. Hva skal skje med deg hvis det regner da? Hei! Det begynner bilcross, det er... For å si det sånn, det er greit at jeg har en fast jobb å gå til. Fordi... Jeg tror ikke Morten her nå har ringt Henning Solberg og... Resten av folka i Motormiljø har sagt at... You're fucked. Så går det ikke an å komme opp der liksom? Det er bare helt idiotisk. Jeg ser jo det, om det finnes muligheter for at ting kan gå til helvete. Sitter på en taxirunde, og det er kanskje noe av det sykeste jeg har vært med på hele mitt liv. Jeg trodde vi skulle dæve hver jævla gang vi kjørte opp og ned og frem og tilbake. Og tror det kan være noe sand. Det var fantastisk kult. Du merker at du har så jævlig mye hester under beina som du sitter og kontrollerer. Og det, noen ganger så føler du det at du er banned til å tippe. Men det er jo som gutta har lært meg, at hvis du på en måte føler at du er på vei til å gå etterfor, så må du bare gi gass. For det så fort du bremser, liksom, da tipper du, da ruller du rundt. I dag skal vi kjøre sykkel. Er det noe jeg kan, så er det å kjøre sykkel. Sykkel og sykkel, jeg vet ikke. Det kan vel diskuteres. Poenget er like stor som pungen min, så jeg merker jo ikke at jeg har noen hunder der. Hva skal vi gjøre i dag? I dag så skal vi drifte. Jeg hadde trua på bilen.